Quisling byførte inn under enda sterkere skorte enn vanlig. Det er tydelig at man har forberedt seg på alle eventualiteter. Retten kommer. Den dramatiske høydepunkt i norgeshistoriens mest sensasjonelle rettegang er nådd. Øyeblikket er inne da forræderen skal få sin dom. Den skamplett Quisling-navnet har satt på det norske folk skal endelig vaskes av. Vidkun Abraham Lauritz Quisling dømmes til døden for forbrytelser mot den militære straffelov. Quislings saga er endt, og dermed det mest fornedrende kapittel i vårt folks historie. Quisling spilte det høye spill og tapte.